I denne videoen skal vi snakke om hva en kvadratrot er. Og en kvadratrot, det er en spesiell tegn som ser sånn som dette her ut. Du har helt sikkert sett det før. Som regel så står det et tall under dette kvadratrottegnet. Og hvis jeg setter for eksempel 16 her, og vil regne ut det, da må jeg finne ut hva slags tall er det jeg må gange med seg selv to ganger for å få 16. Ok, da prøver jeg. 1 gange 1 er 1, så det kan ikke være det. 2 ganger 2 er 4. Nei, det kan ikke være det heller. 3 ganger 3 er 9. Nei, jeg er fortsatt ikke oppe i 16. Men 4 ganger 4, det er 16. Så det vil si roten av 16 er 4. Altså, roten av 16 er 4, fordi 4 ganger 4 er 16. Hvis jeg for eksempel vil gjøre det samme med roten av 25, ja, da må jeg tenke hva slags tall man ganger med seg selv to ganger for å få 25. Jo, det er 5. Og det er altså fordi 5 ganger 5 er 25. Og sånn kan vi holde på. Noen tall er det meningen at vi skal kunne utenat. Vi skal huske alle disse her opp til 100 i hvert fall, sånn at vi kan finne ut roten av 1, roten av 4, roten av 9, og så videre. Det er ikke meningen at vi skal kunne roten av for eksempel 39 i hodet, for det klarer vi ikke. Men vi kan finne ut sånn omtrentlig hva den er. Hvis jeg tenker meg om, så vet jeg at roten av 36, det er 6, fordi 6 ganger 6 er 36. Og jeg vet at roten av 49, den er 7, fordi 7 ganger 7 er 49. Så da vet jeg altså at siden roten av 36 er 6, og roten av 49 er 7, og 39 ligger jo tross alt mellom 36 og 49, ja, da må roten av 39 ligge mellom 6 og 7 et sted. Noe mer nøyaktig enn det, det er det ikke meningen at vi skal kunne i hodet. Da må vi bruke kalkulatoren. Og de tallene du ser her, det er de som det er vanligst at du vil bli spurt om på delprøve 1. De må vi kunne utenat. Vi kan selvfølgelig også bli spurt om noen andre, men det er disse som er det vanligste.